Nå er det russetreff i PC-simulatoren. Mjau. Og det er viktig å ha noen verktøy opp i ermet. I russedressermet. Følg med nå. Hei, kjære medruss! Ta. Ikke stirre så fælt. Flytt blikket litt. Medrussen, han tilbyr meg noe godt i glasset. Men jeg har fått nok. Jeg vil ikke ha. Så hva skal jeg si da? Nei! Men hva skjer her? Den medrussen, han gir seg ikke han. Stemningen har steget alt for høyt. Jeg må finne tigeren i meg, for å sende den ølen tilbake til fortida, der han faktisk hører hjemme. Hvis du ser dette, er jeg død. Men vit hvem du er, unge gresshoppe. Ikke let etter din indre tiger. Du kan ikke lete etter noe du allerede er. Du har vært en tiger hele tiden. Nå bruk sparket ditt! Hele tiden! Nå bruk sparket ditt! Blah!